Da var vi på nytt dekke, Bjarmann. Ja, det var vi. Blir det bra totalt sett for klubben? Ja, absolutt. Enkel beslutning regner med for klubben, og i og med at man har to lag i både toppserien og elitserien, så er det helt nødvendig. Og du ser jo i dag skal damene spille kamp på kvelden, og vi kan enda trene på matcharenaen på dagtid, så det sier seg selv at det er en stor oppgradering for det sportslige tilbudet til klubben. Når det gjelder deg, så er vel kanskje folk opptatt av det som skjer utenfor banen akkurat disse dagene her. To mann ute i går, kan du si litt om det? Ja, det er vel... Den første var vel litt mer sånn styrt med Andreas ut. Når Cracovia, eller det polske klubben, kom, så var det ganske enkel beslutning å selge han dit. Det er også med blikk på at vi trengte å løse opp litt i utenlandskvota, som var full, som gjør igjen at du har noen muligheter nå på slutten av vinduet å se på andre spillere hvis noe skulle være veldig interessant. Når det gjelder Luka, så kom det litt overraskende på alle egentlig, men av familiære årsaker så ønsket han å reise, kall det hjem til Portugal, og ta med seg familien dit og komme nærmere familie og venner, sånn at de har jo et lite barn som er, så kona ønsket seg nærmere familien, så det var vel det som var største årsaken til at han reiste. Ellers er jeg veldig fornøyd med han, og det er ikke noe vi har jobbet med i hele tatt. Han er superproff og gjort et godt inntrykk, og var egentlig på vei til å knekke koden på norske fotball da. Men samtidig, da gir det muligheten for andre. Det gjør jo, vi har jo hentet Gaute Vett i samme posisjon, som er en av Eliteseriens beste spillere når han er i form. Og samtidig åpner det jo for spillere som Kai, som virker veldig lovende og veldig på gang nå. Så det åpner rom for egne spillere med å slippe to etablerte ut også. Så alt i alt føler vi at vi har god kontroll på at de to går ut. Samtidig gir det oss noen muligheter på utlandskvota til å se på kanskje om det er noe spennende igjen ute på markedet. Et par dager igjen her av vinduet. Hva er planen din nå? Planen er jo for så vidt, vi har følt strategien så langt i vinduet til tross for utsatt tabellplassering med å ikke hente alt for mange, men hente litt, kall det halvunge, fremoverlente spillere som ikke tenker for mye konsekvens, men som ønsker å være utfordrere og gå fremover i banen, det vil si Keegan og Rasmus. Og så har jo Cabran kommet inn som et positivt tilskudd, som et spiller som vi trodde var helt ute, som igjen er helt inne. Og får vi, hvis vi ser frem på banen da, hvis vi får Høg tilbake igjen, så har vi en av Eliteseriens beste spisser, og så det er liksom, i utgangspunktet trenger vi ikke mer, men samtidig så har vi vært litt skadeutsatte fremover i banen, som gjør at vi ser hva som er mulig, om vi skal gjøre noe i hele tatt, eller om vi skal gjøre en siste sprell i forhold til en spillertype som kanskje troppen trenger. Men er alle friske, så trenger ikke den troppen her flere spillere. Er alle ikke friske, så, som er det ganske naturlig, så kanskje vi trenger en til.